Kan du høre på noe, Petter Sønn? Er det radioen din? Petter Sønn! Au, au, au! Er du sitter og hører på nå? Ja, ja, jeg sitter jo også og hører på deg, men det er litt dårlig forbindelse i apparatet. Ja. Kom igjen, jeg vil ikke gjøre det, Navet. Kom igjen, så! Opp med farten her, gitt. Så, kom igjen her, så slenger du ned på det veklet du har igjen, Navet. Kom igjen, så! Ja, dette her er altså da Andersen, og hva sier vi da? Hæ? Hva sier vi da? Oh, ja, hurra! Ja, hørte ikke Jensen? Hurra! Ja, altså avdelingen til Andersen er lagt ned. Så Andersen skal flytte inn på rommet til Jensen. Gratulerer med deg! Det er langt i vei, jeg skal ha noen gamle keller inn på rommet. Vil du se et bilde av barnebarnet mitt? Hvor lang han er i trynet? Har han jo blitt tatt med tang? Hvor gammel er han? 67! I går så fikk vi hvit søvde middag! Ja. Det var vel til fiskebollene det da? Nei, det var til middag, sier jeg jo! Så etterpå så fikk vi dele helflaske for at det var søndag. Det var vel rødvin det da? Nei, intravenøst. Jeg klarer ikke å tygge maten lenger, altså. Nei. Får du bare suppe, du da? Nei, har Jensen her tyggeren på meg, altså. Jeg etter opp halvparten, altså. Jeg vet ikke at det tar til meg, jeg har suttet meg. På avdelingen min, der var det service. Der la vi tennene utenfor døren om kvelden der. Så var de ferdig pusset og plombert på morgenen. I går så slukket de lyset på rommet vår klokka 6:30. Så sent? Ja. Heldiggrisen. Jeg hadde enerom i 3 dager i forrige uke. Ja, det var alle mann som var på rommet ditt, eller? Nei, jeg satt fast i heisen mellom 2 etasjer. Pettersen, kom igjen, nå skal vi på do. Kom igjen, kom igjen. Nei, ja, kom igjen. Jeg skal ikke. Kom igjen, Pettersen, du er full av dritt. Kom igjen. Jeg skal ikke på do, sier jeg jo. Kom igjen. Du, jeg vil ikke være fri. Pettersen, er det hele uken nesten. Kom igjen. Og så slepp du. Jeg skal skylde deg selv. Får dere lov til å gå på toalettet en gang i uken? Jo, dessverre. Nei, heldigvis. Hurra, Eva, ikke slå. Hos oss så fikk vi bare tørre fôr der. Så der ble vi tømt med støvsugeren. For når vi bader, så er vi 30 kveld som bruker det samme badevånet. Ja, du, det har jeg tenkt på. Er det derfor jeg alltid smaker såpet av suppa våre? Ja, vi har aldri fått lov til å bruke såpe, vi vel? Nei, det er riktig sånn. De har bare satt det såpe i suppa for å få til å smake da. Ja. Ja, du. I dag til går så hadde vi underholdt på avdelingen her. På hva da? Jensen her, han måtte kle på seg selv. Ei. Vi fikk lov til å se på TV-en i går, vi. Hva var det på TV-en i går, da? Nei, det var det vanlige, det. En lampe og en duk. Søttene møy! Hurra! Nei, da var vi på tur, se. Det er hele gang, det var god, sa vi oss. Og hvor da? For du trillet ut på gangen. Så, gap opp, sånn! Så lakker du kjeften, sikkert det kommer fluer av. Hvorfor tok søster Margit benet ditt? Det er Blakstad og surt å ha det en av veka her. Ja.
Husker dere den der reklamefilmen om en hvit tornado som gikk på kino? Ja, nei. Den tornadoen så jeg på værelset mitt i går. Jeg tror det var andre gangen denne måneden, ja. Nei, det var ikke noe hvit tornado det. Det var legevisitten, jo. Hva er det dere har her for noe? Henda opp på dyna har jeg sagt sånn! Du skal ikke ha noen griser i eget! Ja, så prøver du å få den opp! Ja, takk, det er det. Jeg har jo hørt om at håndspåleggelse kan kurere de syke, men jeg har aldri hørt at han kan vekke de døde. Lai, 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 lai. Ja, jeg fikk ny pyjamas i går, ja. Å ja? Ja, da tror du ikke han Kaspersen det var. Jo da, lai, lai, lai. Ja, i går holdt jeg på det der, vet du. Å ja. Jeg fikk en sånn utenpå kroppen opplevelse, ja. Det kom en sånn sterkt hvit lys jo. Så plutselig så svevde jeg opp under taket igjen. Mens jeg hang der oppe, så så jeg ned på meg selv i senga mi. Nå er det faen ikke meg som lå der lenger, Agnes. Allerede da, så har jeg kommet en ny kærl i senga mi. Jeg ble så forbannet, så jeg tok å komme til meg selv igjen. Men hvordan gikk det med han andre dagen? Det er jo trangt i senga om natta, da. Kona mi er enke, hun. Ja, da holder du deg godt. Ja. Og i går så gikk brannalarmen her på hjemmet. Ja, det var brannøvelse. Ja. Og vet du, på 2 minutter så var alle sammen ute, ja. Det var fantastisk. Ja da. Så neste gang da skal de prøve å få med vårt gamlingene øv. Ja.